Dette er computeren til R70. Den teller alt det du gjør. Her står total antall tak. Her står tid, snittid 500 meter. Kalorier SPM, det står for strokes per minute. Altså hvor mange tak i minutter. Distanse. Og totaldistansen du har rodd på maskinen. Du kan også her velge hvilken av disse variablene du ønsker uthevet i det store displayet. Så nå er det distanse som står her. Nå er det kalorier som står her. Og totaltak som står her. Motstandssystemet på en R70 er veldig enkelt. Du har et justerbart hjul fra 1 til 6. 1 er det kun luftmotstand. Fra 2 og oppover så er det magnetmotstand som regulerer motstand på romskipet.